Hei, jeg heter Marte og er andreårslærling som vekter på St. Olavs hospital. Hovedoppgaven til vekter er jo å være forebyggende, vise fram så folk ser at her er noe som jeg passer på. En vanlig dag på jobben til oss, det er jo å begynne med pengetransport ut til kantinaen. Så har vi testing av fuel. Så er det jo mye patrullering rundt omkring, innom avdelinger, innom alle bygger, spesielle punkter som vi skal sjekke. Så sitter vi litt i resepsjoner. Jeg heter Arne og er fagansvarlig ved sikkerhetsavdelingen på St. Olav. Vi er et registrert selvstendig vekterselskap på likt linje med de det er sånn som Securitas og G4S. Noen dager så kan det jo være veldig rolig. Da blir det jo mye patrullering, bare gå rundt omkring, sjekke forskjellig. Mens noen dager så kan det være mye uroligheter, for eksempel på legevakt eller andre avdelinger som vi har ansvaret for. Og så kan det jo være en dag der det er mye helikopter. På helikopterdekket. Vi har jo en patruljebil som vi bruker litt ennå. Den får vi jo kjøre rundt omkring på området her på. Pluss at vi har noen psykiske avdelinger, sykehus, rundt omkring i byen her, som vi får besøke og har noen runder til. Vi har jo noen faste oppdrag hver dag. Vi har tre faste medisinrunder hver dag. Og så har vi enkeltdager så har vi noen testing av overfallsalarmer. På sentralen her så har vi jo en person som sitter hele tiden, så den skal bestandig være bemannet. Her har vi forskjellige telefoner som vi tar inn. Vi har overfallsalarmer som kommer inn, innbruddsalarmer, døralarmer. Vi har alle kamera som vi sitter og sjekker, og hvis vi for eksempel ser en kjenning eller en person som ser litt mistenkelig ut, så sitter vi og følger med på kamera. Det jeg liker godt med jobben her er at noen dager så kan det være rolige dager, men det kan jo være litt godt, mens andre dager så er det litt action. Vi får liksom litt den her følelsen om at du er og tar i et tak og er med å hjelpe til og hjelpe personer som kanskje trenger det. Grunnen til at jeg valgte den lærlingplassen her var jo for at jeg fikk et tilbud om å bli utplassert her gjennom videregående. Da trivdes jeg veldig godt, synes det var veldig bra arbeidsmiljø. Mye trivelige folk å jobbe sammen med. Og så synes jeg det var veldig spennende arbeidsoppgaver. Jeg angrer ikke et sekund på at jeg valgte den lærlingplassen her. Jeg synes jeg er veldig heldig som fikk den muligheten. Vi eier også lærlingene jevnlig prøver og får testet dem hvordan de står i løpet av de to årene de er her. Og leverer inn oppgaver som jeg ser på, gir dem også halvårsprøver. Og til nå så er vi meget, meget godt fornøyd med det vi får fra våre lærlinger.